Og da er vi tilbake i Scratch, og så skal vi lage en ny figur. Som du ser her borte på figurruta, så trykk på last opp figur fra fil. Og så går vi til den plassen der hvor Flappy Birden ligger, og den ligger på skrivebordet her, altså der, i den der Blue Bird Sprite Sheets. Transparent PNG, som du husker. Og så laster vi inn den første fuglen her. Første bilde av fuglen. Og da ser du at fuglen dukker opp. Den er veldig stor, men ikke bry deg så mye om det. Nå går du hit opp til drakter. Det står drakter der. Når du klikker der, så kommer du tilbake til det her tegneprogrammet inni Scratch. Så skal vi legge til alle de andre bildene som lager hele animasjonen. Du må gå hit bort, og så må du trykke på den der igjen, last opp drakt fra fil, og så tar du fugl nummer 2, og nummer 3, og 4, og 5, 6, 7 og 8. Da har vi fått alle bildene av. Hvis du nå trykker på skript, og så trykker på de her pilene som peker innover mot midten, der det står krymp, så klikker jeg flere ganger på denne fuglen, sånn at den blir liten. Hvis du ikke lenger kan klikke, så må du trykke en gang til der. Sånn, da er den passelig stor. Nå kan jeg flytte på denne fuglen dit jeg vil. Men vi skal ha den her sånn at du kan se at animasjonen virker. Bare for å vise at denne, vi hadde jo trykk nå på når flagg klikkes, altså når programmet startes, så skal du må passe på at du har merket den fuglen her nede når du trykker på her når flagg klikkes. For hvis ikke den er merket, så er det en annen figur du driver og lager skript til. Så går vi på styring, og så tar vi for alltid, og så går vi på utseende, og så neste drakt. Det betyr at den går til neste bilde i lista over bildet her nedom, sånn. Så vi går på skript her på fuglen, og så når vi trykker på play, flagget betyr start, ser du at den flakser i en fryktelig fart, og det er alt for fort. Så vi må legge en liten pause inn i den der for alltid-setningen. Det er også på styring. Vent så og så lenge. Vi kan ikke vente et helt sekund, fordi da vil den jo gjøre det her. Det holder vi ikke. Så du bør gjøre det der til, la oss si, 0,2. Og klaksene, men det vingene slår for sakte, så et bra tall når du har det her, det er 0,05, når du har så mange bilder etter hverandre som du har her. Vi ser. Og da flyr han jo ganske greit der. Så da har vi fått lagt inn animasjonen i Scratch. Og da kan vi gå videre med programmet.